Hjertelig velkommen også denne dagen til å være med meg i serien 366 dager om Jesus i Gamle Testamentet. Vi er kommet frem til dag 256, og bibelordet det leser vi i dag fra Jeremia kapittel 5 og vers 14. Derfor sier Herren, herskarenes Gud, «Se, fordi dere taler slike ord, gjør jeg mine ord til ild i din munn, og dette folket til ved, som illen skal fortære.» Titlen som vi skal ha som overskrift i dag er «Når ordene blir til ild og folket til ved». Forakt aldri ordet som Herren har talt. Den største tabben et menneske kan gjøre, det er å ikke bry seg om Herrens ord. På Jeremias tid så var det dessverre sånn at menneskene ikke respekterte Gud og det ordet han hadde talt. De fornekta Herren og sa, i verset før det vi leste i Jeremia 5,13, «Han finnes ikke. Ulykken kommer ikke over oss. Sverd og sult skal vi ikke se. Profetene skal bli til vind. De har ikke ordet i seg.» På grunn av denne forakten så skulle folket få se hva Herrens ord kom til å gjøre med dem. Det ville bli åpenbart den dagen Herren skulle gjøre sine ord til ild i profetenes munn og folket til ved som ilden skulle fortære. Sånn er det i dag også. Mange frykter ikke Herren og bryr seg ikke om ordet. Han har talt gjennom alle generasjoner. De lever akkurat sånn som de vil og er ikke interessert i å følge Guds vilje. Mange tror ikke engang at Gud finnes. Dette er jo forutsagt i Bibelen, for i de siste dagene så skal det komme mennesker som farer med spott og som forakter Guds ord, sånn som det står i 2. Peters brev 3. Hånlig sier de, hva med løftet om hans gjenkomst? Fedrene våre er døde, men alt er som det har vært fra skapelsen av. Peter, han skrev disse ordene som en formaning til Guds folk. For også noen kristne hadde begynt å tvile på Guds åpenbaring. Derfor måtte Peter skrive brev for å minne dem om det profetene og apostlene hadde sagt. Han ville vekke dem opp, så de fortsatt kunne ha et rent og oppriktig sinn og stole på Herrens ord. Vi gjør lurt i å lytte til det Herren har talt, for alt han har sagt kommer til å skje. De som i dag spotter og forakter Herrens ord, må huske at den første verden gikk under da den ble oversvømt av vann. Det Herren talte til Noah, det skjedde faktisk. Det skal ikke komme en ny vannflom over jorda, for det har Gud sagt, men de himler og den jord som nå er, har Gud spart til illen. Alt vi ser rundt oss skal bli fortært av ild, og elementene i verden, de skal brenne og smelte. Jesus selv advarte også om dette. Han kom med frelse og nåde til verden, men frelsen gis bare til de som tror. De som ikke tar imot han, de har ild i vente. Jesus sa i Lukas 12, «Ild er jeg kommet for å kaste på jorden, hvor jeg gjerne ville at den alt var tent. Vi oppfordres derfor til å leve et hellig og gudfryktig liv, sånn at vi skal bli berget den dagen ilden tennes.» Ilden som skal komme over jorda, den er koblet til Jesus og hans gjenkomst. Jesu gjenkomst har to aspekter ved seg. Det vil både være en gledens og en dommens dag. De som tror på Jesus vil bli rykket opp til himmelen og skal først herske sammen med han i tusenårsriket. Deretter skal de leve et liv i fullkommen herlighet på den nye jorda. For de som ikke har tatt imot Jesus, så vil hans gjenkomst forløse dommen i livene deres. Jesu ord vil møte de som flammende ild. Hvis i nåde har Jesus ennå ikke kommet. Det er ikke fordi han er sen med å oppfylle løftet, men fordi han er tålmodig. Han vil ikke at noen skal gå fortapt, men at alle skal nå fram til omvendelse. Derfor må ingen la seg lure. Tida vi nå lever i, det er en nådetid som Gud har gitt oss. Alle som lever på jorda har fortsatt mulighet til å bli frelst. Men det kommer en dag da nådetiden er over.
alle spottere og syndere som ikke tar imot Jesus i løpet av den tida Gud har gitt oss, vil møte Gud på den siste dagen som tør ved. De vil bli fortært av hans hellige ild. Synden er som ved. Dersom ikke synden fjernes før du møter Gud, vil det ta fyr i deg med den hellige Gud, i møte med den hellige Gud. Alle skal møte Gud. Sørg for at du får møte ham i Jesus Kristus. Når vi tar imot Jesus, så skjer det to ting. Først så renser han oss og brenner opp synden i livene våre. Men dernest, når vi er i ham, så blir vi også en del av hans ild. Vi blir hellige, sånn som han er hellig. Bare ild tåler ild. Legger du ved på ilden, så vil den brenne opp. Føyer du ild til ild, ja, så vil det bli mer ild. Med Kristi brennende ild i oss, så vil vi ikke fortæres på den siste dag, men forenes med den levende Guds ild. Jesus, jeg ber om at enhver som hører denne andakten, skal ransake seg selv og se om det er ting i hans og hennes liv som trenger å renses bort. For Jesus, vi erkjenner det, at du er den hellige, du er den rene, du er den fullkomne, du er den perfekte. Og vi ber Jesus om at du renser bort fra vår liv alt som ikke skal være der, sånn at når den siste dag kommer, at vi skal bli stående med alt det folket som du har utvalgt, med det folket som du skal føre inn i din herlighet. Jesus, jeg ber også om at du skal kalle til omvendelse de menneskene som vi møter i det daglige, at de skal ta ditt ord på alvor, at alle skal forstå det, at nå er det nådetid, nå er tiden som du har gitt oss til å vende om, og la mennesker forstå at det kommer en dag da den tiden er over, sånn at de bruker denne tiden vi er i til å ta imot deg og din frelse i Jesu Kristi navn. Amen.